Takk, president. Personer som kommer fra utlandet til Norge skal bli integrert i det norske samfunnet. Det innebærer blant annet å ta del i det norske samfunnet, lære seg norsk og respektere også grunnleggende verdier som gjelder her i landet. For å lykkes med integreringen er det viktig at vi holder fast ved den styrte og spredte bosettingspolitikken som vi har i Norge. Det gjør at nyankomne blir bosatt i hele landet, også får muligheten til å få et bredt norsk nettverk raskt. Samtidig vet vi at innvandrere i større grad enn befolkningen ellers bor sentralt, og det betyr også at vi ser at det er noe større oppåpning av innvandrere i de store byene. Det kan også bringe med seg enkelte levekårsutfordringer om tilknytningen til arbeidslivet er svakere, og om man har dårligere norskkunnskaper. For Høyre er det et mål å hindre segregering og oppbygging av parallellsamfunn. Det krever tiltak på flere fronter. Det krever en boligpolitikk som gjør at også personer som kommer fra andre land får muligheten til å ta del i det ordinære boligmarkedet. En oppsøkende politikk for å få andelen barn med minoritetsbakgrunn inn i barnehage. En god skole som gjør at alle barn helt uavhengig av bakgrunn kan få grunnleggende ferdigheter de trenger for å kunne bli det de vil. Og tydelige krav og forventninger til den enkelte om deltakelse i arbeidsliv og ferdigheter i norsk. Da må vi også stille opp med bedre norskopplæring og mer målrettede ordninger for å få innvandrere ut i jobb, som Jobbsjansen er et godt eksempel på. For å hindre utenforskap er det også viktig at det er god tilgang på fritidsaktiviteter og målrettede ordninger for familier med dårlig råd, og vi trenger også et bedre forebyggende arbeid i samarbeid med frivilligheten, politiet og andre for også å forebygge kriminalitet. Men president, vi er også nødt til å ta tak der det vokser frem tilbud som er nærmest integreringshemmende, som også FRP peker på i sitt forslag. Jeg er bekymret for at det bygges opp tilbud som i praksis spenner bein under den aktive integreringspolitikken som vi fører. Derfor mener Høyre at det er viktig at vi kjapt får på plass et forbud mot faste etter skoletilbud med overnatting, og at kommunene også får bedre virkemidler for å stoppe fritidsaktiviteter som kan bidra til radikalisering eller som er i strid med barns rettigheter. Det forventer vi at regjeringen følger opp raskt og mener dette også går for sakte i dag. Arbeidet må intensiveres slik at alle får muligheten til å leve et fritt selvstendig liv og at vi bygger ned parallellsamfunn. Og med det vil jeg gjerne også ta opp Høyre til forslag.